Larsson skyter! Og for en skåring! Og for en skåring! Gille Rolandsson! For en skåring! Gille Rolandsson, gratulerer med som kåret til Odds beste spiller. Takk, takk. Du, må nesten begynne med høydepunktet. Den skåringen, det var jo en perlemål. Kan du fortelle litt om situasjonen rundt målet? Ja, altså, først og fremst, mors han ga han roper etter ballen 2-3 ganger der, og... Men jeg tenker, når jeg står... Så, ja, det ringte telefonen, det sånn som skjer. Det sånn som skjer. Appen til appen. Ja, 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 men det bra. Der. Nei, mors han roper om å få ballen 2-3 ganger der, men jeg tenker, når jeg står så godt foran 16 meter, da må jeg prøve. Også det var deilig å se at den gikk inn, så... Ja, fantastisk scoring. Ja. Men la oss, altså, kampen sett under ett, så blir det 2-2. Hvilke følelser sitter du igjen med? Jeg sitter litt... Det, at vi kommer igjen, det er viktig. Da viser vi god mentalitet. Men starten er ikke noe særlig god, synes jeg. De første 25, kanskje 30 minutter, da sliter vi litt. Da, jeg føler liksom Rosenborg har litt tak på oss, men så... Så kommer vi liksom litt igjen, og så får de en litt, ja, irriterende scoring livet før pause, så det var ikke godt, men vi skulle vise god mentalitet også til andre omgang, kommer godt ut, og jeg synes vi styrer andre omgang fullstendig, så har vi skåret til sist, det er viktig, det er jævlig viktig. Du, Gille, du har jo din første sesong i Odd. Kan du fortelle oss og fansen litt grann om hvordan det har vært å komme til Skien og Odd? Ja, men jeg føler at det er lett å komme inn her. Det er en deilig spillergruppe. Det er flinke folk, og det er bra kultur som passer meg veldig godt. Så det er helt godt, helt perfekt. Jeg er fornøyd. Nå handler det om å bygge form og vinne fotballkamper. Og få spilletid, selvfølgelig. Så nei, vi jobber steinhårdt, og jeg synes det ser bra ut til tider. Vi skal bare fortsette med tingene som vi gjør. Nå er det et tett kampprogram hele veien, og hvordan ser du på neste kamp mot Molde? Ja, Molde tappte 1-0 i dag, og så de er ikke uslåelige, sier det sånn, men nei, det blir spennende. Hvis vi spiller god fotball, spiller altså hvordan vi skal spille, så skal det nok bli godt. Jeg føler vi kan gå opp og slå Molde der oppe. Det føler jeg absolutt. Mm. Men det føler jeg vi skal være også på vårt beste, over 90 minutter, så nei, det blir en spennende kamp. Nå har du jo hatt litt forskjellige posisjoner i løpet av sesongen. Hvor trives du best? Altså, hvor føler du at du får brukt din fotballferdighet best? Ja, altså, jeg er litt en wingback, det er min posisjon, men jeg kan spille både back og kant, så... Så lenge som jeg spiller, så er jeg fornøyd. Mm. Ja. Det er, du er jo, er du glad i pizza, eller? Jeg kan spise pizza etter kamp, da går det. Ja, for du har jo, i og med at du har kåret til beste spilleren, så har vi jo et gavekort. Ja. Så da kan du kose deg med masse pizza. Perfekt, tusen takk. Og så takker vi for en strålende innsats. Det var gøy å se deg ute på banen, og målet det kommer til å rulle og gå på sosiale medier i hele dag, tror jeg. Ja. Gratulerer med prisen og pizzaen, og så har vi også en premie til Vegard, som har vunnet blant de som har stemt, og hvis han også skal få et gavekort. Tusen takk, og lykke til i neste kamp. Takk for at du kom. Selv takk.